Dette er på ingen måte en film der jeg prøver å vise hvordan man skal reparere ting. Det er kun en film som viser min fremgangsmåte for å feilsøke, og jeg har ikke peiling på hva jeg holder på med. Jeg har aldri gjort det før, så jeg bare prøver meg fram. Med å se på YouTube-filmer og lese og sånne ting, så klarer jeg faktisk å finne feil. Men fra der så kompliserer det hele. Ikke gjør sånn som jeg gjorde. Snurrfilm. Sommeren er her, og da må vi klippe plen. Men man får ikke klippe med en klipper som ikke vil starte. Problemet er at jeg får ikke strøm fram til bryteren her. Når jeg vrir på nakken her, så skal det lyse i den ledlampa der. Og her er jo en sånn sikkerhetsbryter under her, som gjør at når man sitter på setet, så skal man kunne få starte plen. Sitter man ikke på setet, så starter ikke plen på klipperen. Jeg har tatt av dekselet her, for å se om det kunne være noe mus eller noe sånt som har vært inne her. Kan ikke se spor etter det. Der kabler er åpen, altså som de er synlige, så vises det ikke noe tegn til musaktivitet. Der er pluss, og der er minus. Her fremme under dashbordet så har jeg testet sikringen. De er i orden, i 10 ampere og i 25 ampere. De er begge i orden. Så sjekker jeg her i ladeinntaket om jeg har strøm. Og vi ser polariteten feil, men 12,4 volt. Så der er strøm. Så skal vi se om vi får strøm til helt umulig å filme inni her, men der er den røde hetta her. Der kommer plusskabelen fra batteriet. Skal vi se om vi har strøm der. Og da måler jeg fra minuspol på batteriet til den plusspolen her. Og han viser 12,4 volt. Så det vil si, da har vi strøm fram til den her. Har vi da kontinuitet imellom den kabelen, altså kabelen som går fra her til starten. Og det har vi. Så det er ingen brudd imellom batteriet og hit. Så da vil vi si at da må problemet være imellom her som plussen kommer inn og bryteren. En eller annen plass. Jeg har prøvd med å koble bilbatteri. Jeg koblet parkert i bilen rett at med her og koblet polene rett på startkabler. Men det hjelper ikke. Men en annen ting vi kan teste, det er jo å se om vi har strøm til, om vi får starteren å gå. Så vi setter på da på minuspolen og gjorde den her på blokka. Så jeg tar bare en sånn tynn kabel, for her er det bare snakk om å være litt grann borti. Det er ikke snakk om å kjøre starteren. Så jeg setter denne kabelen på pluss på batteri. Så skal vi se om han starter. Jeg blir å touche han her. Jepp. Ok, vi har liv i starteren, så det er ikke noe problem der. Så da er problemet enten... Ja, problemet må jo være bryteren. Jeg kan ikke tenke meg noe annet. Eller det kan være her nede i et relé, eller noe sånt, men jeg tror ikke det. Men man skal aldri ta noe for gitt. Så jeg skal prøve å grave litt inni her, og så se.
Skal vi se, den her kommer jo ifra startbryteren. Vi ser om det er noe strøm på til bryteren. Skal vi se, da setter jeg jord på jord. Så måler vi her. Ingenting på 0, ingenting på den blå. Hvis vi vrir nøkkelen. Ingenting. På den røde og brune så har vi da 12,4 volt. Ok. Aha. Og ingenting der. Ok. Så da har vi strøm opp til bryteren. Så da er ikke problemet her. Da er problemet imellom skal vi se. Da er problemet imellom her og bryteren. Garantert. Hvis vi ser inni her, det er litt sånn rustgreier. Nå setter jeg på en sånn krokodilleledning, sånn at jeg får litt lengre ledning fra batteriet på minuspolen. Og så husker vi jo det at vi hadde strøm på den røde og brune, var det? Skal vi se. Kan vi hjelpe på å slå den på den der. Vi har strøm på rød og brun. Ok. Fra rød og brun siden der, så kommer hvit og blå. Skal vi se om vi har strøm her. Og vi har strøm til den. Ok. Så har vi noe annet til de her. Nei. Vi har fremdeles 12,4 på hvit og blå. Vi har ingenting til de andre. Det jeg tror er at det er den her, svart og hvit, som skal liksom være første punkt. For ikke sant? Jeg holder bryteren sånn, og vrir den veien. Og når jeg vrir den veien, så har du jo strøm der på 12 volt, skal vi se. 12 volt der. Når jeg vrir den veien, så er det antageligvis den som er neste på. Og vi ser at den er veldig rustet. Eller veldig og veldig. Der er noe som ligner på rust. Så. Jeg tror vi kobler bort bryteren. Skal vi se her. Han så noe crusty ut. Jeg skal prøve å gjøre det rent der. Jeg vil se.
Her er litt sånn green crusties inni her, men ikke noe særlig mye. Sånn. Det hjelper ikke. Og vi skal teste med multimeter likevel. Skal vi se. Blå og hvit. Den har 12,4 volt. Så vi vrir den. Der er accessories. Der er ignition. Skal vi se. Så holder den i startposisjon. Nei. Kanskje jeg er nødt til å åpne denne bryteren. Og den er jo krimpet sammen. Sånn ser den ut inni. Under den plata her, så er det 3 fjærer. Og inni ser det sånn ut. Det er veldig mye rust inni. Så det jeg skal gjøre, jeg skal ta og prøve å få gjort det så godt rent som mulig. En ting som kan være litt greit å tenke på, er at her er det en kula. Når du trekker den her opp, så vær klar over at den kula der kan komme skvettende ut. Det er vanskelig å se den nå, men hold over der, og så trekk det forsiktig opp. For den kula den er fjærbelastet. Vi ser jo der. Der. Jeg kan prøve å få den ut her uten at den fyker av gårde. Her ser vi den bedre. Og den er fjærbelastet. Sånn. Så pass på å få den ut. At ikke den forsvinner. Ikke bare er det en fjærbelastet kula her, men det er jo her også. Den er rustet litt på plass. Jeg er litt usikker på om den er fjærbelastet, jeg tror det. Så det skal jeg gjøre rein. Ser inni her er veldig mye rust. På den her så gjør vi da rent på kontaktpunktene her. Og så bare få vekk rusten som ligger inni her. Det er noe gris inni der. Så ja, da gjør jeg rent det her. Ok, vi prøver før vi krimper. Ingenting. We have nothing. Jeg drev nå lette litt inni her. Nå er det selvfølgelig masse greier i veien, men vi ser den hvite kabelen der. Det ser ut som den er slitt av litt på den. Og det ser ut som det gnugger mot et eller annet her. Jeg skal prøve å få løsset det litt. Få litt bedre tilgjengelighet.
Nei. Det er ikke hold i den. Det så bare sånn ut. Og de andre, disse er greie ut. Men kan det være her oppe det er feil? I denne kontrollboksen. Ingen green crusties. Ai. Just. Jeg ser spor av vanninntrengning her. Rust her blant annet. Jeg skal prøve å åpne den og se. Jeg kan ikke se noe sånn åpenlyst. Jeg tror jeg må finne servicemanualen til den her. Så skal jeg studere litt nøyere i det her kortet. Ok, det er litt senere. Jeg har fått spist litt og fått tenkt litt. Og hvis solenoiden er i orden, og vi kan sette strøm direkte fra batteriet til plusspolen på solenoiden, så skal motoren tørne rundt. Den her kommer jo strøm fra batteriet, kommer hit, så går det herifra og ned til starteren. Og så er det på noen solenoider, eller hva i faen det heter, så er det kun en pol, og det er plusspolen. Og når man setter strøm på den, så inni solenoiden så går det da, kobles de her to sammen. Så, hvis vi setter strøm på pluss nå, altså, jeg antar at det er den lilla, for den svarte er jo som regel jord, så skal vi vel kanskje få den til å starte. Vi prøver. Ok. Den er god. Jeg må bestille en ny. Det jeg gjør nå rett og slett, nå setter jeg tyngda på her, og prøver å starte den. Jeg må kanskje sette på litt sjokk. Ok, kanskje vi må ha nøkkelen i on position, jeg vet ikke. Vi prøver. Det ser noe rent ut her. Det er ingenting som er løst. Men hvis vi kobler bort switchen her. Skal vi se. I fjor så prøvde jeg å bypasse den setebryteren. Men den fungerte ikke helt som det skulle. Så det er mulig jeg kanskje må opp igjen her bak her med setebryteren og alt det der. Og det er en del skruing. Så jeg skal sjekke der først,
før jeg begynner å renne til og bestille noen ny bryter. Den bryteren det er snakk om for setet, det er den her. Tar vi bare av de fjern, rett for å få ut boltene. De fjern de skrur man tilbake når de skal på. Det er jo greit. Sånn. Ja, nå husker jeg. Jeg slet veldig med å få de her på plass. Ups. Den bryteren der, jeg hadde teipet han for å holde han nede. Men det hjalp jo ikke. Etter hvert så ja, så sleit jo teipen av. Men prinsippet med den bryteren er at når du setter på setet, så presses den her ned på. Og så sluttes kretsen her. Sånn ser han ut. Men vi kan jo teste den bryteren med et multimeter. Sånn. Sånn. Skal vi se. Så trykker vi bryteren ned. Så den fungerer. Bryteren fungerer. Det er ikke den. Men jeg blir å bestille en ny switch for starten. Ja, det er bare å sette den bort inn så lenge, mens vi venter på deler. Jeg har hatt denne klipperen i 4 år. Kjøpte den vel i 2019 og i 2023 nå. Den har startet hvert år, hver vår når jeg har tatt den ut. Og da bruker jeg å ta den ut. Fyller jo selvfølgelig på bensin, for den tapper jeg på høsten. Og tapper forgasseren, og kjører den helt skåletom, sånn at man ikke får noe gugge i forgasseren. Og det er jo særdeles viktig nå når staten har bestemt at vi skal ha E10 i stedet for E5. Altså 10% etanol i bensin. Og det ødelegger forgasser, det ødelegger bensinslanger, det er ikke bra. Så jeg blir å kjøre den på 98 heretter. Som sagt, jeg tapper den for bensin på høsten, men jeg spyler den også på høsten. Jeg spyler motoren, jeg spyler alt som lar seg spyle, for å få bort mest mulig gras og sånne ting. Så det kan godt hende at den ikke har tålt all den spylinga. Så vel. Men vi får bare vente på de her delene, eller delen. Jeg bestiller den der nøkkelbryteren. Og det tar vel kanskje 1 til 2 uker før jeg har det. Men for deres del så tar det bare noen sekunder. Vi ses snart. Jeg har gjort litt mer undersøkelser. Jeg fant en link på nettet der det var en kar som snakket om omtrent samme problemet. Han fikk ikke strøm opp til nøkkelen. Så han tok av plussbolen på starteren. Da fikk han strøm til nøkkelen. Så jeg tror vi skal prøve det.
For kanskje det korrosjon inni kabelen som går fra startrelé til, altså solenoiden til starteren. Så jeg skal prøve å bare rigge opp her og så se. Da begynner jeg med å ta av plusspolen her til starteren. Sånn. Så setter vi strøm på. Og da gjør jeg det enkelt. Da setter jeg bare på et par sånne krokodilleklemmer her. Så vi slipper å måtte skru fast i batteriet, for det er smått og det er trangt. Det er bare for å få strøm til resten av greia. Så må vi bekrefte at vi har strøm frem til bryteren. Og det gjør vi med å sette den på jord, bare jordene i selve traktoren. Så tar vi den på blå og hvit, som vi vet var 12 volt. Der har vi 12,28. Da vet vi at det er strøm frem dit. Da jo denne her plussen som går ifra startrelé til startmotoren, den koblet fra. Vi har strøm frem til nøkkelen. Så da prøver vi å vri på den, og da skal det komme lys her. Altså, hvis det er i orden. Og det gjør det ikke. Ok. Da konklusjonen veldig grei. Det den her. Og en sånn er på vei. Men det lang leveringstid. Nissen kom med en gave tidlig i år. Ja, jeg har fått nøkkelbryteren. Skal vi se om det fungerer nå. Skal vi se. Jeg tar ut den gamle nøkkelen. Den skal visst nok kunne brukes på det nye tegningslåset. Sånn. Så jeg kobler batteriet til. Yes! Haha! Vi ser når jeg vrir nøkkelen. Får det lys her. Skal vi se om han starter. Hva kan det være? Det jubler vist for tidlig. Vi ser om vi har strøm frem til lade. 12,19 volt. Skal vi se. Parkbremsa på. Skal vi ta den ned. Hva skjer da? Ingenting, ok? Da har vi jo setebryteren. Den jo tilgjengelig her. Ok? Nå presser jeg ned setebryteren. Jeg tror ikke dere ser den. Jeg må se om jeg får til det her med. Ok. Hva kan det være? Det kan jo være en plate bak her. At den må... de kontaktene her må være på plass. Skru opp tenningen mens.
Sånn. Hva nå? Skjer ingenting når jeg gjør det. Når jeg trykker inn bryteren der, når en av de sikkerhetsbryterne er trykt inn, så gjør han det der. Det virker som startrelé som lager masse lyder her. Ja vel. Det må jeg finne ut av når det er litt mindre varme, for nå er det 28 grader ute i skyggen. Jeg er på å koke opp. Men jeg vet jo at det fungerer med nøkkelen i hvert fall. Vi får jo nå strøm fra nøkkelen og frem til startrelé. Men det virker jo som at startrelé ikke sender strøm til starteren. At det er noe i startrelé som henger på en eller annen vis. Så det jeg skal gjøre da, det er også å bypasse startrelé, altså gå utenom det. Og da bruker jeg rett og slett en litt tjukk ledning, så jeg setter på de to forskjellige pålene på startrelé. Og hvis da motoren eller startmotoren begynner å gå, ja, da er startrelé gåent. Da må det byttes. Og det er en ganske kjent feil på de her setteklipperne. Men vi prøver nå, så ser vi. Da har jeg koblet batteriet til, bare med kabler, ned på selve de der. Og så har jeg satt en klemmer over den setebryteren. Og det er rett og slett for at jeg skal kunne ha to hender fri og gjøre ting. Så tester vi om vi har strøm frem til ladekontakten. Og det er bare sånn for å sjekke at vi har strøm på systemet. Og den viser 12,78 volt. Så vi har strøm. Så setter vi nøkkelswitchen i on. Så tar vi da denne ledningen her. Og den skal vi da ha. Vi skal få det på de to der. Aha. Her. Det var rart. Når jeg toucher de der to, så skal det her altså, da blinker det i det lyset, eller det slukkes litt. Ok. Måtte bare gi det litt ljus. Og kjente ledningen ble varm her. Det her er 5 eller 6 kvadrats ledning. Den startmotoren gikk jo veldig sakte rundt. Man tror om det er batteriet som er dårlig, rett og slett. Den viser jo greit med volt, men hvordan er det med amperen? Hvordan er det når man vrir om nøkkelen? Hvor mye strøm trekkes det? Hvor mange ampere trekker batteriet? Eller starteren? Så det jeg har gjort for å finne ut av det, er å hive på voltmeter på 20 volt. Og så skal vi se hvor mye strøm han trekker når at jeg vrir nøkkelen. Slik jeg forstår det, så er det vel, jeg tror det er, hvis det er under 10 volt når du vrir nøkkelen, 10 eller 9 volt, så er batteriet sprengt, rett og slett. Så vi prøver det. Skal vi se, da er sikkerhetsbryteren i setet, den er klemt ned. Så prøver jeg å starte, så ser vi hvor mye strøm han trekker. Nei. Ikke batteri, det er startrelé. Garantert. Så det jeg blir å gjøre nå, jeg tar ut startrelé, og så ser om vi kan åpne det eller noe sånt, eller teste det på et eller annet vis. Jeg vet også det skal være en måte du kan teste det på den kontakten som går inn i hovedkortet til klipperen. Og det kan vi for så vidt teste bare for å ha det gjort. Jeg lyktes jo med å få tak i servicemanualen til denne til slutt.
Jeg ringte Stiga og spurte, har dere servicemanual til den her? Jepp, det har vi, og det fikk jeg. Helt utrolig. Og ifølge servicemanualen, så hvis vi kobler sammen pin nummer 11 og pin nummer 4, så skal startmotoren gå. Jeg er usikker på om jeg må ha på tenning eller ikke, men vi får se. Det er i hvert fall strøm på batteriet, og så tester vi. Nå har jeg ikke tenninger på, så da skjer det ingenting. Ok. Slår vi på tenninga. Se om det hjelper. Nå vil vi slå den på til der som han symboliserer lys. Ja. Så startmotoren han går. Ok. Da har vi verifisert 100% at det er startrelé. Jeg tar ut startrelé, så kommer jeg tilbake. Da har jeg koblet opp sånne krokodilleklemmer på batteriet. Og da setter vi ene her, altså jord der. Og det er uansett hvordan ut av de her vi bruker. Så tar vi multimetret, setter det på kontinuitet. Og hvis det er kontakt mellom de der to, så skal den pipe. Og det samme hvis at vi setter de her imot hverandre, så skal den pipe. Så setter vi de her på de her. Det er ganske å gjøre med i hånd, men sånn. Og så setter vi strøm her. Og ja, startrelé er jo i orden. Det var høyst merkelig. Jeg har vært borti en ting, og det er at kabelen som går fra startrelé til startmotoren har hatt en del eiringer inni selve kobberen. Så det kan være der det er en liten feil. Eller det kan være en jordingsfeil, rett og slett. Så jeg må se om jeg først finner jordingspunktet til hele greia, men jeg tror ikke det er det. Jeg tror det er den kabelen fra relé til startmotoren. Vi tester den først. Skal vi se her. Jeg kan ta en sånn visuell inspeksjon først. Aha. Ser dere det samme som jeg ser? Masse eiring. Det er ikke mye, men kan det være nok? Vi prøver å måle. Og da har jeg satt multimetret til det samme, til kontinuitet. Og da setter vi på den der, og så tar vi og toucher her. Det er jo signal her. Men jeg har lyst til å gjøre den ren, og så tester vi. Jeg blir også ta den løs her, og så gjøre den ren der også. Sånn. Da har jeg gjort dem ren. Begge sidene. Får vi teste om det er kontinuitet. Og det er det. Og nå er det mer sånn konsistent. Den går liksom hele tiden. Så var det litt sånn små brudd i den. Jeg monterer sammen, så tester vi. Da er alt koblet til. Koblet til det her hovedkortet. Det henger bare løst nå, sånn at jeg
her for å teste. Batteriet koblet til, sikkerhetsbryteren nede. Vi har strøm på dashbordet, og vi prøver. Nei. Jeg skjønner ikke det der. Hvis vi ser nå når jeg prøver å starte den, legg merke til de her. Og lyden kommer herifra. Jeg skal ta av dekselet her, så får vi se hva starteren gjør. For den jo liksom gjemt en god del bakom her. Så får vi se om han slår inn på svinghjulet. Ja, vi ser. Nå har jeg løsnet 4 bolter. En fremme, en på siden, en på andre siden og en bak. Her nå ingen tegn til at en mus har laget seg bo her. Men der har vi nå starteren. Skal vi se. Setter på plass den der. Jeg prøver å vri om nøkkelen, så ser vi hva som skjer. Kan vi prøve? Aha. Der, hvor treg han ble. Og sånn stoppe litt opp der. Der var hvor treg han ble. Jeg tror jeg vet hva problemet er. Jeg tror det er ventilene. Vi kikker litt på det. Skal vi se nå. Her har vi for eksosen. Ja, der er det klaring. Da har vi for inntak. Og der er det klaring. Og det er god. Den henger litt igjen når man drar den gjennom. Du skal kjenne litt motstand. Og det gjør jeg. Ok. Da setter vi i pluggen her. Sånn. På med plugghetta. Krysser fingrene. Ok. Da har jeg fått tak i nytt batteri. Og det starterleiet er kommet. Jeg tror vi prøver først med bare å koble til det her batteriet. Jeg orker ikke å ta det ut av eska en gang. Jeg bare kobler det på de ledningene, så ser vi om det blir noe likere da. Da er det koblet på der. Jeg har satt en klemmer på setebryteren. Jeg ser at ting er på plass her. Det er den. Så prøver vi. Nei. Jeg tror vi må bytte det her starterleiet. Og hjelper ikke det, så tror jeg vi har en feil inn i motoren. Der er det nye starterleiet kommet på plass. Det ser jo sånn her ut. Ok, jeg har koblet tilbake det gamle batteriet. Og nå har jeg koblet det rett på klipperen, uten ledninger. For det jeg vil gjøre, jeg vil se om jeg mister noe strøm når mellom her
og her. Jeg beklager motlyset, litt vanskelig å se. Men det jeg vil gjøre er å gå herifra og ned til hit. Og så se om det blir, om jeg mangler noe strøm til starteren. Jeg tror ikke jeg har testet det der. Så jeg har suttet en sånn her ledning med krokodilleklemmer på, akkurat der. Og her nede har jeg da koblet på plussiden på multimetret ved hjelp av en krokodilleklemmer. For jeg må ha en hånd fri til å få sveivene i gang. Og så setter vi multimetret på 20 volt DC. Så setter jeg minusdelen på jord. Og da bruker jeg bare den her nede på chassis. Fyrvare her. Gjett hvem som er idioten her. Oi. Denne diagnosen kunne vært over for lenge siden. I det øyeblikket vi fant ut at nøkkelen ikke fungerte, så var egentlig diagnosen over. Men jeg, uten å vite det, kompliserte det hele. Med de her. De her er ikke tjukk nok til å kjøre gjennom startstrøm. I hvert fall ikke nok startstrøm. De er tjukk nok til å levere strøm, altså overflatespenning. Men til startspenning, no good. De her er årsaken hele veien til at jeg ikke fikk nok strøm til starteren. Nå så ikke jeg hvor mye volt som gikk gjennom ledningen fra starterled til starteren. Jeg blir så forfjamset. Så, herregud altså. Så flaut. Men der ser vi hvor fort det er å gå i fellene når man ikke vet hva man holder på med. Men det er sånne her ting man lærer av. Det jeg skal gjøre nå, for nå er klokka 8 på kvelden, det er fryktelig varmt, det er 25 grader, det er å rett og slett la det her vente til litt senere. Så ut på 12-1-tida på natta, da kan jeg begynne å skru sammen det her, for da er temperaturen kommet såpass ned at det går an å gjøre noe. Vi har jo midnattssol her oppe i nord, så jeg har jo arbeidslys, og vel så det. Og så i morgen få klept. For som dere ser, det er fryktelig mye gras. Jeg har ikke fått klept i sommer. Vi skriver i dag... vi er på 27. juni. Har ennå ikke fått klippet plenen. Så i morgen, da klippes det.